I stad så ble altså den der GoPeden ødelagt. Vlog 13, kjør det timelapse. Folkens, velkommen tilbake til en helt ny vlog på denne kanalen her. I dag så er det lørdag, den beste dagen i uka. Det er ikke søndag denne dagen, nei. Så jeg, jeg er veldig sånn, på lørdager så pleier jeg å jobbe veldig mye. Jeg pleier å gjøre veldig mye ting, for eksempel med rommet mitt, sånne forandringer ting. Og jeg er ikke sånn som pleier å slappe av på lørdager, jeg er mer som pleier å jobbe, og på søndager pleier jeg å slappe av. Det er sånn er jeg. Vi kan rett og slett bare gå gjennom today. Jeg fikk ikke filmet timelapse i går, for det var dritt vær. Men i hvert fall, jeg skal organisere saker. Jeg skal organisere saker, altså på rommet, så det blir mye lettere å finne ting. Jeg skal snakke om forandringer på kanalen, og både forandringer i rommet og alt sånt. Jeg skal lese en video. Jeg tenker å teste drone i dag. Jeg skal redigere en vlogg. Sette opp lys. Lære meg kamera og hvordan man bruker mikken. Gå til banken for å legge inn disse pengene her. Og pante flasker, fordi at jeg har masse flasker. Og krukka til noe. Ok, krukka til noe, det er litt interessant. Ok, så nå ser den krukka der. Den kommer til å bli fylt opp med penger. Dere skal ikke, ok, den skal for eksempel, det står en lapp der. At det går til for eksempel, ok, nå sier jeg fra den, 2200 kroner. Det går opp til 2200 kroner penger. Og nå ligger det altså ca. 200 kroner oppe her. Og hvis jeg når 200, eller dere skal ikke få vite hva jeg skal kjøpe, men alt sånn panteflasker, at jeg finner for eksempel penger, noen småpenger, eller om jeg finner andre, eller om jeg selger ting eller sånn, det går opp i den her. Noe som lønn og sånn, det går ikke opp i her. Så for eksempel hvis jeg skriver 2000, så skal ikke dere få vite hva jeg skal kjøpe, det blir en overraskelse. Og når jeg når 2000, da har plutselig krukka tom, og da har jeg altså bestilt den, og da betyr det at den er på vei. Så det tror jeg faktisk blir ganske fett. En annen ting som er neste uke, det er veldig viktig informasjon. Det er ikke viktig informasjon, dere får vite det uansett. Men jeg skal til Polen og Tyskland neste uke med skolen en hel uke. Så jeg tenkte å vlogge hver dag, bare stacke opp masse videoer, ha videoene klart. Men det gjelder litt fra dere også, for at det koster litt penger for harddisk og litt forskjellige ting. Så jeg vurderer faktisk å vlogge borte når jeg er i Tyskland og Polen. Vi drar altså med klassen og skal inn i noen konsentrasjonslærer og sånn. Ikke sånn direkte konsentrasjonslærer, men du skjønner. Så det tror jeg kan bli drit! Men nå så stikker jeg til en venn og skal kjøre litt moped. Jeg tror han skal kjøre moped, i hvert fall vi snakker om at han skal kjøre moped. Og når jeg kommer etterpå, så må jeg redigere, laste opp, og så kan jeg egentlig gjøre hva jeg vil egentlig. Unntatt, ja, jeg må fikse det. Så det blir dritfett! Jeg må i hvert fall sette denne her i garasjen og sette den på lading, så når jeg kommer hjem så kan jeg bruke så mye jeg vil etterpå. Og så er det på lading. Så la oss komme oss bort. Hæ? Hvorfor ser du til meg? Fy faen, altså. Helvete! Dere er så jævla idioter, ass. Det er sikkert til meg akkurat kom jeg. Ja, det er... Men først må vi til stoppull. Ja. Jeg må til banken først. Fuck! Humper! There we go. Back home, men jeg må fremdeles redigere videoen. Så nå var det ferdig redigert, og da stikker jeg ned på fotballbanen, så det gjør jeg nå. Eller så drar jeg heller til sentrum. ...170 kroner på kortet. Og nå skal vi legge inn 300.
hjem igjen. Nå har jeg vært i banken. Jeg har vært i sentrum. Ok, hva har jeg på to-do-listen? Jeg kan filme timelapse. Så skal jeg organisere saker. Ok, snakke om forandringer. Etter hvert så tenker jeg kanskje å gjøre en liten forandring på rommet, så det ser enda bedre ut. Jeg vet jeg gjør drit mye forandring på rommet mitt. Men det trengs. Ja, det trengs ikke, men jeg har veldig lyst. Jeg liker å ha nytt rom. Jeg har lyst til å gjøre også litt forandringer på kanalen. Ok, først av alt. Vi prøver å laste opp annet hver dag. Noen av det blir det hver dag, så vi ikke har noen andre videoer. Men noen av det, vi pleier å laste opp annet hver dag. Og Vlogsa har altså rød ramme rundt tømmelsa. Og andre videoer har blå, og det er sagt i hver eneste episode nå. Ja, og så vil jeg bare informere at vi kommer til å starte med nye serier. Vi kommer til å begynne å lage sketsjer. Vi kommer til å begynne å lage parodier av youtubere. Vi fortsetter med de der læreseriene. Musikkvideoer, kanskje begynner vi med igjen. Jeg har liste, jeg har alle så tømme. Nei, hva er det jeg sier? Samme av det. $4,444 skal jeg samle opp til. Jeg kommer også kanskje til å gjøre giveaways på kanalen etter hvert. Men, hvert fall, ja, det går, kanskje går mellom der. Men i hvert fall for nå, så har jeg ikke noe penger der. Men det jeg gjør med de er at jeg planter flasker. For eksempel, jeg har hjemme. Hvis jeg finner løse penger, sånn 1 kroner på bakken, tar jeg det med, legger det i kroka. Sparer vi opp til $4,444. Så, dere skal ikke få vite hva jeg skal kjøpe. Jeg vet hva jeg skal kjøpe. Og det kommer til å bli en overraskelse for dere. Jeg skal unboxe for dere live. Men jeg tror det ligger ca. 100 kroner oppi nå. Jeg har tenkt å pante flasker. Jeg har masse panteflasker borte her. Så det blir kanskje 100 til. Og da har vi 200. Og så fortsetter vi sånn for hver eneste dag. Og til slutt så er det ingenting igjen. Og det betyr at da har jeg kjøpt. Jeg har tenkt å sette opp lyset nå. Sette opp de lysene her et sted. Men jeg vet ikke hvor. Jeg kommer ikke til å bli noe bra heller. Jeg lover det. Særlig fint, men ja, det får gå. Så der lastes videoen opp. Jeg har nødt til å lage thumbnail, og det skal jeg gjøre akkurat nå. Ok, folkens. Dette er helt sykt. Fordi at i stad så ble altså den der GoPeden ødelagt. Den ble ødelagt, rett og slett. Det er tydeligvis hadde batteriet, motorbatteriet brent seg. Eller noe sånt, har det ikke det? Jo, og jeg var sykt lei meg, for jeg hadde jo lånt den bort til folk, vet du. Så de har jo sikkert, det er jo mange sikkert som har ødelagt den og sånn. Ikke brukt den, men ikke ødelagt den, men. Og så følte jeg liksom, da fikk jeg så dårlig samvittighet og alt sånn. Jeg gadde ikke å vlogge det. Fordi at jeg gadde egentlig ikke bare, det var sånn. Jeg var jævlig lei meg, det var sånn. Det var helt for jævlig. Og han som eier sykkelen, eller han jeg låner av, han. Han sjekket noen YouTube-videoer. Og nå er det noen timer senere da. Og så prøver vi å seriekoble de. Og så faen meg fungerer den. Og jeg trodde den var helt komplett ødelagt. Jeg trodde ikke det var noen måter for å få den enn å kjøpe batteri for 1000 kroner. Men flaks hadde vi. Fy faen. Ok, det som kanskje er bra med denne her nå, er at siden vi kanskje har seriekoblet den, så kan det hende at den kan være lenger også. Da kan det at batteriet var lenger, den har gått 2 km vanlig. Kanskje den kan gå lengre enn den har gjort. Og da har jeg gjort den tjeneste nå. Åh, fy faen, altså, jeg er så glad. Ja, jeg også. Jo, folkens. Ja, jeg vet at det er mørkt ute nå. Jeg er altså dritsliten. Jeg har rett og slett ikke orket å vlogge i dag. Så det blir en veldig sånn kort og kjedelig video i dag, tror jeg. Men jeg håper det går fint. Jeg fikser i hvert fall en vlogg for dere. Håper dere er glad for det. Men i hvert fall for neste vlogg, så blir det mye bedre vlogg. Så da skal jeg ikke være sånn, ok, nå gidder jeg liksom ikke å filme. Da skal jeg faktisk filme. Men i dag så var jeg sliten, og jeg hadde egentlig tenkt å fikse veldig mye i dag. Men jeg kom på, ok, helg, jeg må slappe av. Jeg har hatt en hard uke, og jeg må slappe av. Og i morgen må jeg lekser. Så da er det ikke noen tid til å slappe av i morgen. Så i hvert fall, håper du tilgir meg. I hvert fall, tusen takk for at du så episoden. Legg gjerne en tommel opp, abonner på kanalen hvis du vil se mer, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra.